Ja, gjør det, gjør det. Jeg er Ola Einar. Hei, hva er det? Hei, hei, hei. Jeg er fra Mona Weimer. Vi venter på svaret ditt. Så det ble en huskere 10. juli. Ja vel, ok. Kan du notere det? Det er det der, ja. Ja, riktig. Kan du notere det bakke? Ja, jeg skal gjøre det. Vi venter på svaret. Skal møte Marianne. Ja.